Møt magien en sensommerkveld på fjellet. Musikkspillet Elden på Røros skildrer de nådeløse måtene hvor de svenske karolinerne mislykkes i sitt angrep på Norge og blir offre for Vintervidas ubarmhjertige raseri. Det her er ikke sant. Lekk meg ut. Ta meg her ifrån. Min beste venn var livet. Og nå vet jeg ikke mer, Per-Åke! Som jeg sa, men musikkspillet Elden er ikke bare historiens gru. Elden er historien om urokkelig kjærlighet, tro og tvil, drømmer og håp om et bedre liv, en bedre verden. Og jeg tror det heller ikke var, men de sier det er en pojk som er på vei. Europas mest spektakulære scenerom. 10.000 kvadratmeter stort. Slegghaugen ved verdenskulturarven Røros danner en utrolig ramme for forestillingen. Alla här och skriker ut vår klagan. Vi fryser snart ihjäl. Under en eld. Stärkare än detta kan krigens gru näppe framställas än i denna flammande fredsappellen. Årene från 1700 till 1721 är stänket med blod. Den store nordiske krigen knuser framtidshåpet for Ellen. Men hun bærer en eld i sitt hjerte.